Det så ikke stor ut for meg heller. Vi får se. Håven er klar. En strålende søndag morgen. Bare det rekker, som de sier. Det var litt kult. Å, kommer han, vet du. Er han her skikkelig? Jeg tror ikke han er så stor, men han vil ikke gi båten for det. Overflatte angst, den kommer jo... Den har fortsatt ikke fått se den. Den har jo padleror. Det tror jeg påstå. Ja da! Der kom den, vet du! Vi har nå konstatert at fisken er hale. Som var litt lengre unna kroppen din, jeg trodde.